Her ute på Hotellneset, her bygde Vesterålske Dampskibsselskap et hotell i 1896. Et turisthytte, lafta tømmer, 30 senger. Og det var det første hotellet på Svalbard. Derfor heter det også Hotellneset. Og de drev dette i 2 år bare, men ingen stor business. Det var for få engelske adelsmenn og rike amerikanere som hadde råd til å reise så langt og være borte så lenge. Så hotellet sto i noen år ubrukt, tomt for det meste, enkelte fangstfolk var innom av og til. Og så ble det i 1908 flyttet inn til Longyearbyen og brukt som butikk og kontor der inne, lager. Men navnet henger ved dette området. De første kullene som ble tatt ut fra første grua i Longyearbyen, amerikanergrua, der ble de første årene lagret like bak der Sysselmannsgården er i dag, og skipet ut fra gamlekaia inn i byen. Men det var litt upraktisk, det var lite plass, det var mye støv, det var mye skitt. Og så fant jeg ut at denne odden bak oss, adventpynten, kunne egne seg veldig bra som lagerplass og utskipningskai til kull. Så på 20-tallet, tidlig 20-tall, så bygde de ut dette anlegget her. Og de bygde opp den svære krana som kommer, titankrana, som da gikk på skinner fram og tilbake. Og her var alle kullene lagret, og alle kullene ble skipet ut herifra. Litt lenger oppe bak oss her, der lå renseverket, Skeideverket, der kullene ble delt inn i størrelse og kvalitet, og der stein ble plukket ut fra alt kullet. Der sto folk langs transportbånd og handplukket stein ut fra kollet i et røyk og føyk av støv og elendighet inne i dette renseverket, eller Skeideverket som vi kalte det. Det var jo et godt stykke herifra og inn til Longyearbyen, og der var ingen skikkelig veiforbindelse. Det var båt på fjorden her, på sjøen, på sommeren, og det var en sti langs fjellfoten som etter hvert ble bygd ut til en bulldoservei og en dårlig vei. Den veien langs sjøen som går her, den fantes ikke. Så det vokste opp et eget samfunn her ute. Folk bodde her ute hele vinteren. Det var kanskje inn til Longyearbyen det sjelden gang for å handle litt hvis det var noe på butikken. Det var barn til og med. De ble kjørt til skolen med jeep, eller med hest og slede hvis det var forhold til det. Eller det hendte de måtte gå de 4-5 kilometerne inn til byen for å komme seg på skolen. De hadde det flott her ute. Familien Skog, familien Østlund, de likte å være her, fortalte de, og hadde det veldig godt i dette ensomme samfunnet ute på Hotellneset.